Det her Olivia, og det her Kaja, og det her Martine. Og de trillinger. I Norge blir det født rundt 15-20 trillinger hvert år, altså noe av det mest sjeldne du kan oppleve som forelder. Og i dag har jeg tatt på meg den umulige oppgave, være pappa til trillinger for en dag. I denne videoen skal jeg ta med gjengen på hverdagslige gjøremål, mest sannsynlig miste fullstendig kontroll, og se om jeg faktisk blir godkjent som en ordentlig pappa. Følg med. Da vi her i Sandefjord, det grytidlig, og det på tide å gå inn i rollen som pappa før at jeg skal få jobb i barnehagen her. Hei, god morgen. Velkommen, god morgen. Oliver, hyggelig. Det da mor og pappa og datter. Har dere akkurat våknet her, eller? Det bare en som våken. De andre du sover fortsatt. Jeg tidlig ute. Så du tidlig ute. Da jobben min bra. Ok, så her stua, kjøkken, og så var det en som var allerede våken. Vi må jo bli introdusert da. Her har vi da Martine. Hei, Martine. Ja, det vil ta litt tid før jeg kommer under huden på Martine, tror jeg, man. Nå ser det ut som det en til som våken, så jeg skal gå opp og hente henne. Ok, Martine, så vi må sitte her og se på TV med deg. Ok, wey! Ja. Hva synes du om den? Martine var ikke imponert, men forhåpentligvis var de andre litt mer gira. Så her har vi da trilling nummer 2, og det var Olivia. Er du trøtt, eller? Jeg tror det siste de hadde håpet på i dag var at de skulle brase inn her klokka 7 på morgenen og lage kaos. For nå har jeg tid til å kose med kaffe og se på TV og... Nå koser vi oss med kaffe og litt eplejus og bare koser oss. Hvis det sånn der hele dagen, så jeg jo rimelig fornøyd. Hvor gammel det nå? De blir 4 i februar. Du har hatt 3 rollinger springende etter deg i 4 år. Tenk det. Altså, det har hatt sine utfordringer, men det har vært også veldig, veldig gøy. Her kommer sistemann. Da har vi fullverdig familie. Hei, Kaja. Skal du si Hei, god sann. morgen? God morgen. Da er vi like sliten som meg på morgenen. Da er vi 3 stykker, gitt. 3 født eksakt samtidig. Er det forskjell på dem? For de poppa vel ikke ut samtidig alle 3. Ja, det er 1 minutt mellom det. Er det sånn, ble det lettere for hvert minutt, eller ble det tyngre og tyngre? Keisersnitt, så de ble jo bare dratt ut. De blir revet ut av magen, ja. Og så var det jo om å gjøre å holde fokus på hvem som kom når og hvordan, for jeg hadde jo allerede gitt de navn inni magen. Du hadde kontroll på det, man ser det. Jeg hadde veldig kontroll inni magen, kjente veldig forskjell på bevegelsene. De hadde egen personlighet allerede inni magen. Og første oppgave for å imponere barna, det var å lage frokost. Det budsjettet og matbudsjettet, det er trippelt, det må være helt enormt. Så det er det. Og de spiser jo mer og mer. Jeg ser jo nå er de i en voksefase, og de spiser ekstremt mye mat. Kanskje du kan hjelpe til å finne hvor kjøleskapet er, hvor pålegget er. Wow, du har fullstendig kontroll, jo. Du har smør der. Og du fant den med en gang. Ta med den. Vær så god. Er den bra, eller? Wow. Skal du ha den på fat først? Jeg klarte jobben. Ok, high five. Og en av 3 trilling var sikret. Kaja var på mitt lag, men jeg hadde fortsatt en jobb hos Olivia. Var det bra? Jeg har vært litt flink til å lage mat, da. Ja! Nå har jeg fått respekten din, Olivia. Det er helt genialt. Går jo så dette her. Martine, se. Jeg er redd for mat jeg har laget her, ja. Martine og Olivia var mildt sagt usikker, men jeg hadde fortsatt en hel dag på å bli kjent. Og nå skulle jeg få bryne meg som en far med å få dem til å bytte ut av pysjen. Eventyr i seng, føler jeg, at alle 3 ligger sammen. De 3 alvene. Det er fryktelig bra at vi kan begynne å komme på lag her nå. Ok, vi skal finne sokker. Jeg merket fort at Kaja var min hjelper og var meget selvdreven. Jeg håper morgen deg. Jeg tar sokker. Det er t-skjorte. Den skal du få lov til å ha på. Ok, Martine. Det er nye sengen, det. Wow! Oi. Nå er det bare å få 3. mann på laget sitt. Olivia er jækla skeptisk. Er jeg kul? Er jeg kul? Ja. Når var det du bestemte deg for at du skulle bli mamma? Jeg har hele livet hatt lyst til å bli mamma. Og så er det jo aldri noe god tidspunkt å bli mamma heller. Det var bare en tid vi fant ut at nå skal vi starte prosessen, for det er jo en veldig lang prosess når vi er 2 damer. Så har jeg hørt at det er litt dyrt. Det koster litt. Det koster hvis du går privat. Vi gikk offentlig. Vi går til fastlegen, sier at man starter prosessen, og så blir man da henvist videre til Rikshospitalet da. Så du fikk jo igjen penger da, med tanke på at du fikk 3. Ja. Så det var verdt det. Det var 1 for 3, holdt jeg på å si. 3 for 1. Hva var reaksjonen da når du ser det at, oi sann, her får du beskjed om at det er 3 stykker? Vet du hva? Det var skrekkblandet fryd. Det var panisk. Shit, hva gjør jeg nå? Og det her var jo midt under koronatiden, så jeg var jo alene på ultralyd også. Så jeg følte meg helt alene. Hva gjør jeg nå? Og for all del ikke se 4, tenkte jeg bare, for hun sa, ser du det samme som meg? Jeg bare, er det 2? Nei, det er 3. Ja, for hvor mange trillinger finnes i Norge? Kanskje
150-200. Det blir vel født ca. 8-10 trillinger i året. Du er en av 150 trillinger. Tenk det da. Du er rå altså. Det første året var det mest stress, mest glede. Jeg vet hva, helt ærlig, jeg husker ikke så mye av den første tiden etter jentene kom. Det gikk så på rullebånd. Vi måtte jo mate de hver 3. time. Så det var mating, skifte bleie, vi måtte veie de, passe på at de kom opp i vekt, for de er jo født litt for tidlig. Når du er gravid, da må jo det ha vært noe helt annet størrelsesmessig enn det man normalt ser. Virkelig. Jeg var ganske stor, og jeg er jo ikke så veldig stor fra før. Jeg er ganske lav av meg og liten. Det var mye. Vil man si at det nesten er trippelt så tungt og ille som å bare være gravid med en da, kanskje? Ja, jeg vil jo si det. Når jeg tegnet det, du ser? Wow, det er Olivia. Det er Olivia. Du var ikke superimponert, så det ut som. Vær så god. Å nei, hun vil ikke ha denne gangen, nei. Stemningen var litt trygt, og jeg hadde lyst til å spice det opp med en liten lek og finne ut hvor godt jeg hadde blitt kjent med barna. Og nå skal han kle på seg, vi skal ut, og så skal vi se da om vi ser forskjell på dere nå når jeg blir kjent med dere, etter at dere har byttet klær. Så vi skal ikke se på, da kan dere bare ordne dere, komme dere ut, og så skal jeg se andre veien i venstre. Da har vi kommet ut, de har hatt på seg klær, nesten identiske. Og jeg har hatt sånn 2 timer med dem inne. Skal vi se om vi ser forskjell her da? Det ser jo nå, det her er jo... Ta Martine. Nei. Hæ, det er ikke det? Nei, det kan jeg, ja. Nå ser jeg det. Det kan jeg, ja. Nå ser jeg det. Jeg er dårlig pappa. Ja, det var elendig. Jeg kjenner ikke en egne barn. Og det... Få se. Hvem er dette? Ja, jeg er så veldig sassy. Det skjønner jeg med en gang. Det er Olivia. Hun har ikke lyst. Hva må det der være? Det er Martine. Det er Martine. Tok jeg virkelig feil på det? Jeg er ikke papparollen perfekt ennå. Dette er favorittleken deres. Er det suppe her, eller? Jeg lager søle. Kan jeg få prøve den? Nei. Ha det, altså. Ja, jenter. Hva tenker dere om den finansielle situasjonen i verden akkurat nå? Nei. Nei? Hva burde endres på en måte? Politikken, Jonas Gahr Støre, er vi fornøyd? Nei, du er ikke fornøyd med Jonas Gahr Støre? Hva tenker vi i regjeringen nå? Gjør de en bra jobb? Nei. Nei, ass, der ser du Støre. Du har bommet med kommende generasjoner. Har du noen gang sett feil på dem før? Jeg har sett feil på de før. De aller første dagene på sykehuset så var jeg litt sånn, oi shit, men jeg har tatt feil, og det er ofte jeg roper feil. Jeg er sikker på at det er de originale Kaja Martine og sånn, fra starten av. Det er jeg helt sikker på. Hva vil du si er det beste da med å ha trillinger? De har hverandre. De har alltid hverandre, og de kan stille opp for hverandre, og jeg tror at det er en veldig god egenskap. De er aldri alene. Det er litt vanskelig å klare å vie eksakt like masse til oppmerksomhet alle 3. Ja, jeg var veldig redd for det i starten, om at tenk om jeg gir en for mye oppmerksomhet, tenk om jeg noen gang favoritiserer, men det kommer så naturlig. En dag så får kanskje en av de mer oppmerksomhet, så går det over. Og selv om ting begynte å gå seg til, så var jeg ganske nervøs for neste oppgave som ventet meg. Alene uten mor skulle jeg ta med trillingene på butikken og handle inn til middag. Nå har jeg fått beskjed om at jeg skal ha mitt første oppdrag alene som far. Vi skal ta med butikkhandlinger. Lykke til! Takk! Du sier det som at det blir dritfarlig. Neida, de er veldig flinke, men de er flinke til å spørre også om de kan få ting. Så da får du sette grenser på hva du mener er greit. Skal vi gå på butikken? Og pappa være med? Ok, ha det! Ja, det. Du kan må vente litt, da. Vi må gå sammen. Men da fyker jo bare av gårde. Altså, det er jo umulig å holde kontor på han. Det første vi skal handle, det er brød. Klarer vi å finne brød? Han bare fyker av gårde. Se det toget her. Er vi sikre på at vi går rett vei, eller? Der er brød. Nydelig. Nå er vi jækla god. Jeg tror ikke bare du skal spise dem. Kan du det? Jeg tror ikke man skal det. For dem her kan folk ha tatt på sånn. Nei. Kan du bare spise? Jeg tror ikke du kan bare spise dem. Ok, velg ut av brød da. Polarbrød. Jeg tror vi skulle ha vanlig brød. Er det den? Jeg tror du kan bruke den til vanlig. Superbrød, er det ikke det? Jeg vil kjøpe dette. Du vil kjøpe den her? Ja, jeg tror vi må vente litt. Vi skal først finne ketchup. Jeg merker allerede at kaoset var i gang. Og for å samkjøre laget, måtte jeg ta en pep-talk. Det er veldig viktig. Han Mikael kan galt. Det har du. Det er veldig viktig at vi samarbeider. Og ikke jeg. Det er veldig viktig at vi 4, vi må være på et lag, vi må samarbeide. Nå skal vi være flinke til å finne ting. Er vi enige, eller? Ok? Og lag! Ok, så begynner vi ketchup. Nå går det bare i godteriavdelingen. Vi skal ikke ha godteri nå. Vi må finne ketchup. Godteri. Dere har ikke godteri. Hva hvis vi sier det sånn at hvis
det er godteri. Men hva hvis vi sier sånn at hvis dere er flinke til å hjelpe med å finne det andre, så kan vi vurdere godteri. Og vi blir her. Bli på butikken? Nei. Bli med godterihylla? La oss finne ketchup da. Oi, nå må vi slappe av her også. Vi må være vanlige nå. Hva skjer nå? Vi skulle finne ketchup, og så er vi tilbake i godterihylla. Men det har ikke det. De har ikke ketchup. Jeg finner det ikke. Du skal bare finne sjokolade. Hei, dere har lurt meg, dere har ført meg tilbake til godterihylla. Dere fant det! Vi fant ketchup! Se. Det er kjempebra, da har vi tatt med oss det. Vi har vært der i en halvtime, og vi har funnet 2 ting. Det har gått i. Ikke godteri enda. Vi må finne potetmos først. Det må jo være her da. Er vi tilbake i godterihylla igjen nå? Jo, vi må finne potetmos først, altså vi kan ikke til godterihylla hver gang. Jo. Vi blir ferdig med denne lista her først, og så er det godteri etterpå. Gå. De var ikke meg. Ja, ikke dit til hverandre. Vi må være snille. Vi fant det! Boom! Og da skal vi finne kjøttpølser. Kom igjen! Her er det bare å banke på en hel pakke, eller? Er det den? Kom an da. Hjelp å finne banan. Jeg tror jeg skal plukke. Vi tar alltid en pose, og så skal jeg plukke. Da tar vi 3 av hver ting, så kan dere dele. Da har vi plukket godteri. Er alle fornøyd? Pose her. Vi må la den ligge, så må vi spare den etterpå. Vi er en av veldig få skjønner i Norge som har trillinger. Har du ikke sett det før? Du har ikke sett det før, nei? Tenk på det. Her har du med som har fått 3 stykker. Nå er jeg veldig spent. Hvordan gikk det her? Nei, det gikk bra faktisk. Når jeg bedde dem om å stoppe opp og sånn, da stoppet de opp. Og det var bare at de var litt ivrige på godterihylla, så jeg endte opp med å kjøpe smågodt. Dere endte med godteri. Så nå burde jeg være favoritt. Klarte ikke å si nei. Jeg hadde allerede priset dem med godteri, men for å smøre ekstra på, vil jeg gi dem muligheten til å kjøpe noe på lekebutikken. Det som er veldig viktig nå, jeg skal la dere gå på lekebutikken. Dere skal få en ting hver. Budsjett 150 kroner hver. Klarer dere å huske på det? Så dere kan være veldig snill og grei. Jeg hadde ikke sett barna i en villere tilstand, og forhåpentligvis kunne dette herre med til årets pappa. Jeg elsker den. Du ønsker den? Du ønsker denne her, en hund som har pølse? Hold det faktisk det budsjettet du tenkte på det, du 80 kroner. Ja, budsjettmessig 400 kroner. Det er for dyrt. Du skal skjede 90 kroner. Veldig bra. Barna var sluppet løs, og her var det ikke lenger lett å holde kontrollen. Og av en eller annen rar grunn så skjønte de ikke konseptet med et budsjett. Hei sann. Hvor fornøyd er vi nå fra 1 til 10? Er vi fornøyd? Nei, ingen kommentar på det. Uff, jeg ble sliten etter butikken, men jeg er så vidt i gang. Nå begynner den ultimate-testen. Jeg skal dra. Skal kose meg. Vi skal sende Michelle her ut på middag, og så skal jeg ta over jobben alene her i kveld. Jeg forventer at de har spist middag og har pysj når jeg kommer hjem. Middag, pysj. Hva er det, jenter? Få på oss pysj, spise middag. Med mor ut av huset så ble det plutselig litt lettere å ikke respektere regler og rammer. Og for å få litt mer respekt, så hadde jeg satt sammen en PowerPoint hvor de kunne bli litt mer kjent med far. Jeg har blitt veldig kjent med dere, men det er på tide at dere blir kjent med meg også, som er pappa for i dag. Så her har dere en PowerPoint om pappa og hans interesser. Og der har vi med og Sofie Elise. Har dere hørt om henne? Ja. Ja, Norges største influencer. Er det kult? Ja. 2 viktige personer i livet mitt er Amad Diallo. Han spiller på Manchester United, han er veldig flink. Følger dere med? Ja. Han er veldig god i fotball. Og så har vi Rod, det er hunden min. Eller hunden vår. Er dere glad i han? Ja. Ja. Ja, så bra. Jeg er veldig aktiv. Jeg driver med sport. Jeg har løpt. Jeg bader. Og så har jeg løpt en maraton. Jeg løpte 9 maraton da. Den var jeg på... Løpte faktisk under 4 timer, jenter. Er vi stolt av pappa der? Er det bra? Jeg syklet en gang fra Oslo til Paris. Tenk det da. Vi har vært hos mor i går. Hæ? Vi har vært hos mor i går. Vi har vært hos mor i går. Jeg. Jaså, ja, så kult da. Pappa er veldig god i sosiale medier. Så på TikTok så har han 237 000 følgere, det er veldig masse. Og så har jeg på Snapchat også masse følgere, mange som ser på. Og derfor er det viktig at dere skjønner hva som foregår på sosiale medier om dagen. Har dere sett han før? Har dere aldri hørt om tautrekking i aulaen? Dere har ikke hørt om det? Nei. Det er hver tirsdag. Hver tirsdag. Mankegard. Jeg har hørt ingen. Du har aldri hørt om det? Ok, men hva er det som skjer på tirsdag? Da er det... Tautrekking. Ja, tautrekking! Hva skjer på tirsdag? Da er det... Tautrekking. Tautrekking! Føler dere at dere kjenner meg bedre nå?
Jeg begynner å viske, jeg begynner å baksnakke meg nå. Hva snakker dere om? Hva snakker dere om? At det var kjedelig? Var det kjedelig? Ja. Jo, det var kjedelig! Ja. Og som at det ikke var nok av oss allerede, ble det definitivt det nå. Vi ble nødt til å dele ut godteri for å få det stille. Det var nå tid for middag, hvor jeg hadde planlagt noen dypere samtaler for å bli bedre kjent. Hvordan er det egentlig å være trillinger? Er det gøy? Er dere glad for at dere er trillinger? Bruker dere av og til å krangle da? Nei. Aldri kranglet. Så dere er veldig glad for at dere fikk hverandre. Hva er det aller beste med å være søsken? Leke. Dere kan leke sammen. Hva er det kjedeligste med å være søsken? Nei. Nei, det er ingenting. Det er bare bra å være trillinger. Drikke. Hva sa du? Drikke. Åja, dere har ikke fått drikke, nei? Nei, det var dårlig av meg, beklager. Og plutselig skjedde det jeg ventet på i hele dag. Tullepappa. Hæ, hva sa du? Hva sa du? Tullepappa. Tullepappa? Ok, ja da kan jeg ta. Og endelig kan dere tro det, jeg hadde blitt kalt pappa, tullepappa, og var endelig respektert. Mamma bedde om en ting før hun kom hjem. Vi skal ha på oss pysj. Er vi klar for det? Og etter jeg hjulpet med pysjen, så kom mor Michelle hjem, og jeg skjønte at min tid som far, den var snart over. For nå skal jeg snart forlate dere, og jeg vet at jeg har ikke vært den mest tilstedeværende pappaen. Jeg har bare vært der en dag. Vi skulle gjerne hengt med dere. Vi skulle vært flinkere på å vært der hele tiden, og hengt og hengt. Han bare hatt det gøy. Lekt med gjørme, vi har vært på butikken, vi har spist godteri, vi har kost oss med middag. Og dessverre så må jeg forlate dere, for heldigvis så har dere en fantastisk mamma som skal passe på. Vi må videre til mitt, og dere er de beste trillingene jeg vet om. Vi kommer til å savne dere alle tre veldig masse. Ja, mamma, det er ikke pappa det går.